Ripehaien og finn den forsvunne skatt. Treasure X, sunken gold. Redd skattejegeren, sprett opp haien og se om den er fylt med gull. Her skal det røves. Gjør klart til avfyring. Jafs i vei, eller knus flaska, mos blekkspruten og finn flere skattejegere. Treasure X, sunken gold. Jeg er sulten. Pose i butikkene og på nett.